Da går vi. Ha det. Ha det. Ok, Lotta. Nå drar vi. Nå drar vi til Ungarn. Budapest? Ja. Lotta? Lotta, hva vet du om Budapest fra før? Egentlig ingenting. Egentlig ingenting? Husker du hvilket land det er? Hæ? Husker du hvilket land det er? Ungarn? Ja. Vet du hvilket land som Ungarn grenser til? Nei. Det skal vi lære oss da. Ja. Jeg har tatt med oss litt bøker, så vi skal lære deg. Har du? Ja, det har vi. Vi har. Gleder du deg, eller? Ja. Jeg gleder meg, ja. Men jeg skjønner ikke hva det betyr. Hvilke land grenser Ungarn til? Ikke Finn. Jeg sa ikke Finn. Lotta, er du klar for å fly? Å ja. Kjempeklar. Ja. Nå er vi fremme. Ja. Men et problem. Vi er i himmelen. Ja. Jeg aner ikke hva vi sitter i nå. Nå er vi kommet frem. Hva synes du så langt? Ja, det har vært... Eller vi har egentlig... Vi kom egentlig av akkurat, så vi har egentlig ikke opplevd noe. Vi har ikke opplevd noe enda, men vi har fått godt av flyet. Nei, oi. Jeg vil løse av kamera. Dette var en veldig rar buss. Film hele rommet. Sånn, nå er vi fremme i Budapest. Jeg vet ikke om noen skal hente oss, men det er ikke noen her enda. Det er mange som står og skal hente folk, men det er ingen som skal hente oss. Jo da, det er sikkert noen som er litt forsinket. Kanskje vi kom litt for tidlig? Ja, vi kom litt tidlig. Da det kom en bil til slutt og hentet oss. Lotta, hva har vi hentet? Nå er det veldig mørkt her. Hva har vi hentet i? Vi ble hentet i en limousin! Det er ikke det vi hentet i en limousin. Ja, dette er det kuleste. Det er det kuleste jeg har vært med på. Vi har TV! Pappa, se her! Se der, da. Hvordan er det å kjøre limousin da? Å kjøre limousin er helt takt! Her hadde jeg ikke trodd, altså. Det er musikk her! Det er musikk. En sofa her! Åh, ikke se det mer! Det er luksus det her. Er det bra, Lotta? Åh, ja! Danser du i bilen? Nå har vi kommet oss litt etter sjokket etter at vi kjørte limousin. Du ble litt sjokka der, Lotta. Ja. Nå er vi kommet oss på hotellrommet. Kan du ta oss skoene? Ja, men vi skal gå utentur. Vi har fått en liten forundringspakke som ikke helt vet hva det er for noe. Med navnet på, og den er veldig tjukk. Det er en bok. Vi åpner den da. Altså, Lotta, vi fikk en sånn guidebok på norsk. En hver. Hva var det som var inne i klesskapet? En beskjed, en ganske rar beskjed. Var det en rar beskjed i gledskapet? Det liker jeg ikke. Det var sikkert ikke noe farlig da. Åja, laundry bag. Ja. Ja. Det er jo bare sånne tabeller og sånn der. Ah. Men Lotta, nå må vi komme oss en liten tur ut. Ja, nå gjør vi. Ja. Lotta, hva ble det å spise første kvelden? Du sa jo akkurat baconburger. Du har bestilt deg voksenburger. Har du fått deg burger, Lotta? Med egget. Ok, nå er vi ferdige for i dag. Nå må vi gå og legge oss. Der er hotellet. Der er grønn mann. Ok, nå har vi sovet en god nattsøvn. Nå skal vi ha vår første sånn ordentlige dag i Budapest. Skal vi spise frokost? Ja.
Og så skal vi ta sånn... Båt. Ja, eller sånn båtbuss. Båtbuss. Buss som blir båt. Ja, det kan kjøre i vann. Det er litt rart. Mm. Ja. Er frokosten godkjent, eller? Ja. Ja. Du fikk litt sånne sjokoladekuler. Ja. Ordentlig god. Det er god. Hotell frokost. Jeg fikk småpølser og pomfrit. Og en liten paprika. Og en liten paprika og en stor klump. Ja. Men det var godt, da. Det var sin klump. Ja. Ok, nå er vi på vei til båten. Ja. Nå går vi gatelangs i Budapest. Vi går i Budapest. Budapest. Okay, Lothan, nå har vi kommet til det jeg tror er parlamentsbygningen. Det er der hvor de som bestemmer i Ungarn jobber. Men det er ganske lang kø for å få lov å komme inn her. Ja, så det gjør vi ikke. Vi bare sjekker litt utenfor. Vi sjekker litt. Det var veldig fint. Nå venter vi på bussen. Den kommer ikke. Det er mye venting. Se på den bussen, du. Ja, det er med munnen. Da smiler du. Du smiler til oss. Lotta, vi er fortsatt på land, da. Det er ikke båt enda. Det blir båt etter hvert. Har du smilet? Hæ? Har du smilet på seg? Skal du smile? Ja, nå smiler munnen på seg. Nei, jeg mener. Ja, på bussen, ja. På front av bussen så er det smilefjes. Var det greit? Ja. Kjeder du deg? Tenkte jeg å gjøre det. Kjør på den lille guiden. Sånn da. Ser du hva vi skal nå? Oi, nå skal vi kjøre til vannet. Ikke dere? Har det vært, eller? Lotta, stå stille nå. Nå har vi vært på busstur. Nå skal vi gå over på andre siden. Den siden vi er på nå heter Pest. Og så skal vi gå over til Buddha-siden. Har du funnet et fint sted å være? Ja, kjøkken. Nei, Lotta, nå har vi akkurat kjøpt kjøleskapmagnet. Det holder. Jeg synes den var veldig fin. Tror du det er hele Budapest? Jeg tror ikke det er hele Budapest. Ja. Det er noen utstilling her.
Lotta, nå har du fått deg is. Ja. Er du fornøyd da, eller? Ja. Få se. Hva er det på isen din? Kan du beskrive isen din litt nå? Sjokolade og peanøtter. Ja. Det var egentlig liksom på baksiden av hvor jeg var i stad. Nei, men Lotta, det er ikke så uvanlig at man må betale for å gå på do, altså. Hæ? Det er ikke så uvanlig at man må betale for å gå på do. Jo. Nei da. Vi har sånn i Norge også. Nei, det har vi ikke. Det har vi vel. For byporten har du det. Nei. Jo. Da må du betale. Jeg har aldri vært på byporten en gang. Ja, da må du betale for å gå på do. Nei. Men det er sant. Nei, men Lotta, du kan ikke si nei når du ikke vet det. Jeg vet det, jeg har vært der. Du har aldri vært der. Hva sa du? Kan du løfte mange dømmer som du har? Hvorfor det? Ja, men jeg har lyst til å se på bygningene her. Jeg synes de var så fine. Har du noen peiling på hva det er for noe, eller? Synes det her var litt kul? Det er Jesus! Er det Jesus? Jeg vet ikke, altså. Det er ungarske korset, i hvert fall. Ja. Det er veldig kult området her, i hvert fall. Masse turister her. Får vi ikke gå i trappa? Trapper. Hei. Vet du hva? Ja, det er sant. Er det godt å få en liten rastepause? Det er noe som er veldig deilig. Vi er på vei til å gå til en sånn restaurant som har sånn tradisjonell ungarsk mat. Lotta synes det er litt langt å gå. Ikke film. Hva sa du? Ikke film. Dypper, jeg har fått meg en sånn ordentlig gulasjsuppe. Det går bra. Du har fått deg en nudel, kålnudel. Det ser veldig godt ut. Og hva med... Det er kaldt. Det er kaldt. Har du fått dessert nå, eller? Er den god? Ja, jeg har sagt det. Sjokoladeis. Jeg tror ikke jeg skal ha dessert, jeg. Ikke. Nei, men jeg har spist en suppe og et gåselår. Men jeg har jo spist... Du har spist pannekaker, du har spist to desserter. Lille dessertfrue. Har du funnet en lekeplass? Det står vingle der. Jeg blir sterkere, ja. Du er veldig sterk. Vi har jo en skikkelig sånn joggesti. Så der må jogge du også. Se der. Det var noe... Denne dyrparken kan vi gå til. Er det dådyr eller noe sånt der? Hester der borte. Hesten bæsjer. Da på scenen bæsjer. Det kan jo være at vi vil kjøpe igjen. Da må vi kjøpe nybilletter så fort. Her. Det skal du kjøpe. Ikke min hjul. Nå har vi slappet litt, for vi har gått 16 kilometer i dag. Ja, det har vi. Og nå har vi slappet litt, og nå skal vi gå en liten tur ut til. Ja, på en kafé eller noe sånt. Ja, men det blir fint. Veldig bra, men det blir ikke så lang tur altså. Det blir bare i området her. Området her. Vi skal ikke på andre siden av byen nå. Da har vi kommet til en kveldsmatsted. Det er en sånn pannekake-diner som er rett ved siden av hotellet. Og du har kjøpt deg sånn lag på lag med pannekaker. Jeg har ikke kjøpt noe i det. Nei, jeg kjøpte det til deg da. Det er bare sjokolade og krem og liksom alt mulig rart. Vi kommer oss hjem. Kjøper litt brus og går på rommet. Nå er vi inne i en butikk i Budapest, så det er
matfilmene her. Ja. Sånn ser du at den kjøttes ikke med deg. Hei Lotta, du vil si noe. Ja. På Spar. Ja. Og så nå skal vi inn på hotellet. Nå har vi kommet til hotellet. Skal vi stoppe? Kan du snakke rett i kamera her? Ja, nå skal vi inn på hotellet i morgen. Ja. Og vi ses. Vi ses i morgen. I morgen er det bading. Oh yeah. Oh yeah. Det er så kul, ass. Er du klar, Lotta? Ja, nå skal vi gå. Nå skal vi bade, og så skal vi se på dyra. Kjøp lov, han. Kori. På kaka. Er det uti? Mest nå. Kori. Det er etterhånd. Kori. Få med den. Kori. Kori. Men jeg har ikke sagt at det er lurt. Det er lurt å snakke sånn som ingen skjønner det. Ja, men nei, jeg må sa, for da skjønner de. Da skjønner ikke de hva vi sier, og vi skjønner ikke hva de sier. Nei. Vi kan jo snakke norsk, så skjønner jo ikke de hva vi sier. De skjønner ikke hva vi sier uansett. Uansett. Vi kan like godt bare snakke tull. Nå er vi kommet til det området hvor badet er. Ja. En fin park. Er du klar til å bade litt, eller? Mhm. Jeg har med to badedrakter. To badedrakter, du? Ja, for å se. Så her, Lotta, er det en gammeldags badebasseng. Jeg tror det er det, altså. Vi må ta på et badetøy. Se på det badet her, du. Ja, veldig fint. Lotta, nå er vi på Chechen i badet. Det er veldig fint her. En gammelt bad. Lotta? Mhm. Er det deilig å bade her, eller? Å, ja. Det er veldig, veldig varmt vann. Mhm. Ja. Dette er livet. Dette er livet. Nei. Livet er jo bare Hellas. Hellas? Gleder du deg mer til Hellas enn det her? Ja, men da er det gratis is. Det er gratis is. Det er det ikke her, ass. Det er ingenting som er gratis her. Så da er vi ferdig med bading. Der er det! Var det deilig, Lotta? Er det der dyrehagen er? Jeg tror det. Det er jo ingenting der. Det er vann her. Nå er vi i dyreparken, nå. Det var fint tårn. Kanskje Tobias er oppe i tårnet her? Hva sa du? Det er en baby-elefant. En baby-elefant? Den var søt. Der er det noen som sover. Så mange flamingoer på en gang. En blanding av marsvin og okse. Er det marsvin? Hvis du hadde sånn marsvin-aktig ansikt. Der er det en gorilla. Det er menneskeapet. Det er sånn som vi stammer fra. Lotta? Det er en kiosk der. Ja, vi finner oss et sted å spise. Vi kan sette oss ned. Da går vi fra dyrehagen. Halv dyrehagen. Dette var litt stilig, synes jeg da. Så det er mange kriger og konger og sånn. Så der var den statuen. Der. Hvordan vi går inn her? Døren er åpen. Er døren åpen? Skal vi kikke? Kjøleskapmagneter. Skal du kjøpe den? Nei. Vi kjøpte kjøleskapmagneter i går. Det er en veldig fin hall her da.
Ok, Lotte, nå er vi ferdig med dyrehage og bading. Du er ganske... Du har vært mye ute i sola, sier jeg. Du er litt rød i ansiktet. Rød? Ja, du er litt rød i ansiktet. Nei, men du kan ikke tørke det vekk. Nei, det er bare det at jeg har sånn klister fra kjærligheten. Ja, ok. Nå skal vi spise litt pizza. Blir det bra, eller? Ja. Yes. Tommel opp. Bare godt med pizza, eller? Er du litt sliten? Litt. Er du litt sliten, ja? Veldig. Jeg tror vi bare må gå videre. Nei, jeg kan ikke bære deg. Nå har vi vært på hotellrommet og skal slappe av litt. Skal vi bare rusle litt, uten mål og mening. Det ser litt ut som en kokt hummer nå, men det er greit. Vi bare... Lotta. Ja, du også gjør det. Du er litt rød. Lotta! Hva er det du gjør, Lotta? Skal du huske opp i en sånn babyhuske? Jo, jeg passer, jeg. Juhu! Jeg synes det er veldig gøy å se på at du klatrer. Men nå har du klatret i en time snart. Så... Du er veldig flink til å klatre, altså. Vi går og seiler på sjøen, eller på elva? Ja, men vi må ha litt mat snart. Lotta, samler du søppel? Det er veldig bra at du gjør det, men vi kan ikke ta den med oss. Hvor skal du legge den? Du samler deg? Ja. Samler deg der, ja. Ok, det er bra. Ok, det er siste kvelden i Budapest. Ja. Hva har vært det beste så langt? Å bade og være i dyrparken. Bade og dyrparken, så det vi gjorde i dag da. Hva har vært den fineste maten? Pannekaker. Isen med krem og pannekaker. Ok. Hva har vært det fineste stedet vi har sett, sånn pent å se på? Det er nok da vi var i den bussbåten, så vi ganske mye fint. Det var da. Buskassen, hvilken buskass? Bussbåten. Var det bussbåten, ja. Ja, da var det mye fine bygninger. Den var den fineste. Ja, parlamentet. Den der borte, ja, den er veldig fin. Hva er det fineste språket du har hørt her nå? Ungarsk. Ungarsk? Du synes ungarsk er vanskelig? Ja. Det er litt rart språk. Ja. Det er mye kjente på. Vær så fors, vær så fors. Har du fått noe kebab? Nei, gyros. Du må smake på da. Det er veldig godt. Du synes denne gyrosen var litt sterk, så du vil ha kake i stedet for? Nå er vi på hotellet. Ja, nå er vi på hotellet, og så ser vi på tysk fotball. Tysk cupfinale. Vi slapper egentlig bare av og spiser potetgull. Og så sier vi at... Du har nesten spist opp en hel rør med Pringles alene. Men Lotta, i morgen skal vi dra hjem, men vi skal dra hjem ganske sent, så vi får sett litt i morgen altså. Men nå er det snart natt, ikke sant? We're fine, we're fine. Lotta. Det er siste dagen nå. Vi skal hjem i dag. Det som er fint når man er på hotell da. Da kan man spise kake til frokost. Kommer du til å savne deg? Når du kommer hjem.
Savner du hjemme? Lotta, når du skal pakke, så er det lurt å ikke ha en kjærlighet. En svær kjærlighet å binde i hånda. Og se på tysk slagerpop samtidig. Det er fin musikk, Lotta. De er flinke med håndmusikk i Tyskland. Danset til. Er du klar? Skal vi gå ned og sjekke ut, eller? Ok, Lotta. Nå har vi fått ut litt is. Nå skal vi gå på museum. Det er noen gamle brev, i hvert fall. Sånne fine våpenskjold. Kommunist-symboler. Det er noen fengsel. Et celle. Tror du det symboliserer noe, eller de lysene? Jeg tror det symboliserer de som døde eller noe sånt. Der nede så var det bildet av alle de som var slemme. Her er de som, jeg tror det er de som er snille. De som ble fanget og drept. Stakkars. Stakkars alle folka. Det er noen som ikke har noen ansikt. Ja, nå har man ikke noe bilde av dem. Det er ganske fælt. Ja. Nå er vi på Terrormuseet. Nå skal vi kikke litt fort innom Basilikaen. Ikke så lenge, bare kikke. Og så skal vi på lekeplassen. Er du fornøyd med det, eller? Nei, det er ikke. Ok, Lotta, hva skjedde nå? Nå følte jeg mer mini-is. Helt gratis. Vi ble stoppet på gata for at de ville gi deg iskrem. Det var barnas dag i dag. Barnas dag? Ja, hun sa det var Children's Day, barnas dag. Skal vi gå inn i den der basilikaen der, Lotta? Ja, du sa det også. Sankt Stefans basilikaen. Glem det. Da hopper Lotta, jeg vil ikke hoppe her. Det er veldig gøy, da. Ta deg sko og hoppe litt. Skal jeg holde veska di, ja. Skal vi bare finne denne lekeplassen fra i går? Skal vi slappe av litt der? Det er ikke så lenge til fly i går. Skal vi bare ta det kulig. Ja, flyet går klokka 9:30. Skal vi prøve å få oss litt mat, eller? Du sa det akkurat, så ja. Ja. Det var litt sånn dyrt på de stedene som var her. Vi må gå litt lenger bort herfra. Ja, men det er jo... Vi kan ikke gå så langt herfra, for den er sjukt. Vi finner noe. Ups, ikke min feil. Nå er det ikke så lenge vi skal dra hjem, eller noe? Hjem? Ja, vi skal bare spise litt, og så skal vi dra hjem. Hjem til hotellet, eller hjem? Ja, hjem til hotellet, men hjem til Norge, liksom. Ta på vi hjem til Norge. Hvis det er deilig å tenke på, eller? Jeg savner Norge. Savner du Norge? Den siste middagen vi har i Ungarn. Du har fått av burger. Thank you. Jeg har fått med paprikakylling. Var det godt? Ja, men ja. Nøtt eller sannhet? Hva? Nøtt. Du må holde deg for nesa mens du tygger. Nei, det orker jeg ikke. Da tar vi ikke mer nøtt eller sannhet da.
Ok, det her er de ungarske pengene for rent. Da kan jeg legge det i lomma. Dette er 1000 rent. Bildet er noen luring med flott sveis. Den har vært ca. 30 kroner. Ikke ta pengene mine! Hæ? Jeg ikke trodde jeg skulle få det! Bunkende penger. Jeg trodde 2000 kroner. Jeg trodde jeg skulle få det! Du får ikke pengene mine, er du gal? Nå er vi på vei til flyplassen. Du ble ikke limousin denne gangen da. Det var greit det da. Nå har vi kommet oss til flyplassen og til gaten. Vi har fått oss litt mat. Og det er ganske mye folk på flyplass. Så det er veldig lett at man blir litt rann sinne av og til. Ja, og det som skjedde akkurat nå er bare pappa åpner flasken. Men så sprutes det vann over hele tiden. Jeg trodde du hadde kjøpt vanlig vann, og så hadde du kjøpt vann med kullsyre. Det skulle jeg jo ikke ha. For de siste ungarske pengene jeg hadde. Det er litt sånn typisk når ferien er ferdig. Da bare har man lyst til å komme hjem. Ja. Og så er man litt stresset, og så... Jeg skulle drikke vann, og så drakk jeg feil, så det kom vann ut av munnen min og sånn. Det er sånn typisk når man har vært lenge på ferie. Men, det er typisk, liksom. Men skal vi si liksom takk for turen, eller? Mm-mm. Nei, vi finner. Jeg er ikke på fly engang. Nei, sant, vi er ikke på fly engang. Så turen varer. Ikke trykk. Kjenner du for? Turen varer litt rann til, ikke selv mye lenger. Da er vi på vei hjem. Her er flyet vårt. Ja, det ser sånn ut. Det er et fly. Nå har vi vært ute på tur, så vi får til godteri. Okay.